Er det du som er kapteinen? Det er hun som er kapteinen. Er det du som er kapteinen? Det er hun som er kapteinen. Er det du som er... Det får vi nå se på. Og sku, og sku, og sku, og sku, og sku, og sku. Hvis du ikke bygger et hus, så en... Where's my fucking glasses? Og to... Damn it, these fish sticks are hard as tits!